Hei, god dag. Jeg skal fortsette litt om de forskjellige rikene som finnes i naturen, og hvordan de har blitt fordelt. Også i forrige videoen, vi så at vi hadde i første gruppe, som var organismer med celler som var prokaryot. Det betyr uten kjerne. Vi hadde den gruppe som celler som er eukaryot, og en av disse gruppene er planter. Den andre gruppen er sopper, og den tredje er dyr. Så da kunne vi fordele det slik. Første gruppe er de organismer som består av celler som er prokaryot. Det betyr de første cellene som er uten kjerne. To. Den gruppe av celler som er eukaryot, og det er de organismene som er planter. Den tredje gruppe, det er også organismer med celler som er eukaryot. Det betyr med kjerne, og det er sopper. Og den siste, det er dyr som også består av celler som er eukaryot. Så vi er fire grupper. Mennesker befinner seg i riket som er dyreriket. Og vi mennesker tilhører den rekke innenfor dyreriket som er urugg, streng dyr. Innenfor denne rekke ryggstrengdyr tilhører vi klassen som er pattedyr. Innenfor denne klassen tilhører vi orden som er apedyr. Innenfor denne orden tilhører vi familie som er menneskeaper. Innenfor denne familie tilhører vi slekten som er menneske eller homo. Og så til slutt tilhører vi arten som er homo sapiens. Så hver gruppe, for å klassifisere alle dyr, vi kan fordele dem først i fire forskjellige riker, vi så. Bakterier uten kjerne. To planter. Tre sopper. Fire dyr. Også innenfor dyr, vi kan fordele de forskjellige dyr innenfor forskjellige rekker. Og hvor er ryggstrengdyr? Vi kan fordele disse i forskjellige klasser. Og hvor er pattedyr? Pattedyr kan fordeles i forskjellige orden. Og hvor er apedyr? Som kan fordeles i forskjellige familier. Og hvor er menneskeaper? Som kan fordeles i forskjellige slekter, som er mennesker. Som kan fordeles i forskjellige arter, som er homo sapiens.
Okay. So we are Rike, Reke, Klassen, Orden, Familie, Schlechten, Orten. Og et navn. For en art. Navn til en natt består av to deler, og det er i latinsk. Den første delen har å gjøre med slekten. Og den andre har å gjøre med arten. Ok. Takk for meg.